Det tok en uke med søvnløse netter, men til slutt fikk jeg analysert alle dataene og fant ut hvor vennene mine var. Låst inne I de mystiske tårnene I Praha. For tiden de ufrivillige gjester hos Interpols mest berømte fengselsvokter, grevinnen. Mens hun enda studerte kriminalpsykologi, ble hun stormende forelsket og giftet seg med en rik aristokrat. Dessverre varte ikke ekteskapet så lenge, for generalen døde på mistenkelig vis få uker etter vielsen. Enkegrevinnen gjorde bruk av både utdannelsen sin og det nye godset sitt ved å åpne et rehabiliteringssenter for forbrytere. Hun har gjort pionerarbeid innenfor hypnoterapi, og det har gitt gode resultater og hjulpet henne til en fremtredende stilling I Interpol. Vennene mine låst inne I klinikken et sted og står på lista til grevinnens barmhjertige samaritan hjernevasking. Hvis ikke jeg får dem ut, kommer de snart til å selge sko fra 9 til 4. Og jeg har mistet de to beste vennene mine!